Jeg har på denne greiene her, det gjør det til sykkelfolk, ass. Eller har du en bysykkel sånn som vanlige folk? There are 10 million bytes. Nei, den tar ikke jeg. Har du ikke hørt den? Kate med lua? Jeg lirer da. Når du sykker lange ritt, tisser du bare på deg. Nå får vi se hvem som tar det på her, og det er det ikke sånn. Nå er det stor luka, nå må du bare kjøre ditt løp helt inn. Takk, Elias. Ja, han tar det faen med. Ja! Finn en god rytme. Hei, jeg heter Zacharias Løland, og jeg er 17 år gammel. Kommer fra Bergen. Til vanlig så bor jeg i Bærum, på Hybel, og sykler for Ringerike Sykkelklubb. Der det blant annet skal være NM om litt over en uke. Det ser jeg veldig frem til. Hei! Hei! Niklas! Zacharias! Hyggelig! Hyggelig! Kan du komme inn? Ja, bare stig på. Og du, nå har du ryddet fordi vi kommer. Selvsagt. Det ser aldri sånn her. For dette er for ryddig til å være det ekte rom for det. Ja. Ok, men dette her, Zacharias? Ja, det skal ikke vi tenke så mye på, fordi den... Det her er lagt på et par ekstra fordi det skal se tøft. Eller hvor mye er det på her nå? Skal du prøve? Nei, jeg tror ikke. Det blir for flaut med. Ok. Jeg kjenner det. Åh, det andre er kvalitet. Ok. Ok. Jeg klarer det. Ja, deilig. Det var, kjente jeg var veldig godt for liksom, personligheten din. Ja, men det var... Kunne du vise meg sykkelen din? Kan jeg få se beistet? Ja, da må vi til garasjen. Hei, jeg er Natalie Midtsen. Jeg driver med sykkel. Er 18 og sykler for Ringerike. Nå gjør jeg meg klar for NM-fellestart om en uke. Velkommen til Midtsveen. Der det er hjerterom, er det husrom. Får vi se på. Hallo? Hei. Hei. Niklas? Natalie. Hyggelig. Hvem er dette for en liten rakker? Det er Aragon. Hei, Aragon. Skal vi... Oi, du stikker. Skal du komme inn, eller? Ja, vær så god. Ta med bikkja. Ja. Her ser jeg jo. Nå ser jeg jo. Ja. Her er det skrytehylla. Det er en liten skrytehylle, ja. Hva er det du er mest stolt av her, da? Jeg vet ikke. Jeg har en bøtte med grus stående nede. Det er kanskje det jeg er mest stolt av. Du har en bøtte med grus? Det er liksom premien fra siste Norgescupen. Men denne var kjempesvær, da. Ja, den er diger. Tønsberg, femdags andreplass. Har ikke klart førsteplassen helt enda. Kommer snart. Det kommer snart. Ja. Herregud, hvor fort sykler du? Jeg har sykler 90, men det er ikke det. 90 km i timen? Chill er 90, liksom. Altså, det er inntil nylig var det fortet du hadde lov til å kjøre på norske veier. Det er livsfarlig. Ja, det er litt farlig. Hva er det som skal til for å bli en skikkelig god syklist? Du må ha noen visse fysiske forutsetninger. Du må ha litt talent. Også, men for det meste så gjelder det å ha den indre motivasjonen som gjør at du gjør alt skikkelig selv når ingen ser på deg. Har du noen gang vært lei? Nei, ikke sånn ordentlig lei, men det har jo selvfølgelig vært ganger der jeg tenkte sånn, ja, hvorfor driver jeg med dette, liksom. Hva er det du gjør da for å komme deg liksom opp igjen i motivasjon? Du må jo snakke med pappa og kanskje, og de andre som sykler, og ja, egentlig bare lufte tanken litt og ta tiden til hjelp, så. Hvis det er noen unge kids her ute nå som akkurat har fått sin første landeveisykkel, ser dette her, har du noen gode tips til? Hvordan er det de kan bli best? De må ikke stresse så mye med å bli god. De må bare sykle og ha det gøy, i hvert fall når de er yngre. Så er det det viktigste. Hva er det som motiverer deg da, til å gjøre dette hver eneste dag? Mye. Mest fordi jeg har lyst til å bevise for meg selv at det kan gå. Og så er det jo de som står på sidelinja, som liksom står og litt sånn hjelper til deg og ønsker at du ikke skal lykkes. Ja, fy faen, jeg hater det. De har man litt lyst til å bare vise at det jeg får det til. Ja. Og du ga opp halvveis på veien. Enden tar det, ja. Lykke til. Takk. Vi ses der. Det gjør vi. Gå for gull, da. Nå sitter jeg på hybelen og har nettopp spist kveldsmat. I morgen så er det enda fellestart. Den starter klokken 4. Så da gjenstår det egentlig bare å få seg en god natts søvn. Og så håper vi på det beste i morgen.
3, 2, 1, og der er vi i gang! Nei, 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 ikke den treffer selv, i hvert fall. Får vi se hvem som tar dette her da, det kjempes knallhardt foran der. Jeg har ikke helt forstått den da, tror jeg. Zacharias kaller Lørland!